viktig også. Det kom akkurat en rapport fra Sintef som sier at det private, altså de private bedrifter i større grad enn staten, som du sier, ikke sant, at klarer å ansette mest med nedsatt funksjonshemme. Kommunen er ikke så mye snakk om. Nei, og de er heller ikke gode, altså. De er ikke det? Nei. Der trengs det å gjøre, det er deres innbyggere. Ja, og det er veldig rart, men vi tror liksom at vi vet at i privat sektor så er vi mye dyktigere til å ansette folk fordi vi har litt tro på dem. Mm. Men så er vi veldig formell når vi skal ansette i det offentlige. Kompetansekrav, det er ansienniteten, det er det du kan vise til før, og da hjelper det liksom ikke hvis du, det du kan vise til er at du setter rullestol og tror at du kan gjøre noe, eller du har suttet i fengsel i 5 år, men du tror at du kan gå inn i yrkeslivet igjen. Mm. Det hjelper ikke da, for det er et hull i den CV'en som ingen klarer å putte i, mens da små næringsdrivende og ja, store bedrifter som IKEA kan liksom hente inn alle sammen med hull i CV'en og bygge en bedriftskultur som er positiv knyttet til det.